Hei, og velkommen til Forsounds YouTube-kanal. Jeg heter Egil. Mitt navn er Mathias, og vi sitter her i dag med den helt nye 700-serien for Taylor. Ja, for 700-serien, sånn som den har vært, med granlåg og palisander i sarg og bånd, den utgår. Han kommer nå i helt ny drakt, med koa i lokk, sarg og bånd. Nye flotte innleis i halsen, han låter virkelig fantastisk. Disse er en rykende ferske nyhet, og blir sluppet i dag, 26. mai. Det stemmer, og vi har allerede begge modellene inne hos oss i Stavanger. Dette er noe du ikke vil gå glipp av, så kom innom.